Takk for det, president. Jeg minner om at jeg lyttet jo nøye da representanten Tajik holdt sitt hovedinnlegg og ramset opp, eller si, da hun kom med flere forslag til tiltak som kunne øke organisasjonsgraden. For realiteten var jo ikke det spesielt spennstige forslag, president. Og det er jo ikke sånn heller at det er ikke sånn at fordi man ikke gjør det som partene til enhver tid vil, så respekterer man ikke partssamarbeidet. Sånn kan det ikke være. Selvfølgelig respekterer vi partssamarbeidet, men det ikke gitt at partene alltid får gjennomslag for det man ønsker på den måten man vil. Til det som Tajik også tok opp i sitt andre innlegg, nemlig kritikken fra Fellesforbundet om ekspertutvalget. Det ikke sånn at ikke Fellesforbundet og BNL skal bli hørt i det utvalget, president. De skal i aller høyeste grad involveres, men de skal involveres på en litt annen måte enn det som partene selv skulle ønske, men de skal delta i en referansegruppe, og de skal selvfølgelig også bli hørt underveis. Vi har mange prosesser gående med partene på de fleste sektorer. De deltar i ulike råd og utvalg, programmer og annet, for å være med på å påvirke politikken på områder som viktig for dem, for deres medlemmer og for deres bransjer. Jeg vil tro at noe av det viktigste for en organisasjon må nettopp være er å få gjennomslag nok til at de også relevante for sine medlemmer, at men jeg ser at jeg melder meg inn i denne fagforeningen, ja, det betyr at jeg vil få reell innflytelse over områder som viktige for meg og mine kollegaer. Og her, det her bidrar regjeringen i aller høyeste grad i å involvere organisasjoner på flere områder som av stor betydning for medlemmene. Men igjen, president, så mener jeg det er helt feil å si at en organisasjon skal kunne få vetorett på politikken til en regjering. Vi vet også at når man snakker om partene, så betyr det ikke alltid at partene er helt enige seg imellom. Det er bare motstridende interesser dem imellom, og da er det jo viktig at også regjeringen forsøker å balansere de ulike hensynene. Et av tiltakene som Tajik ramset opp var jo blant annet det som går på innleie. Her har jo allerede regjeringen i fjor sendt ut flere forslag til hvordan man kan begrense det. Her kommer vi tilbake til Stortinget i løpet av noen uker, så det anser jeg som utkvittert. Det er mulig at man skal ta mer av dette inn i læreplanene. Dette er et annet ansvarsområde enn mitt. Dette må jo kunnskapsministeren svare for. Men vi vet jo også at skal noe inn i læreplanene, ja, så er det også noe som skal ut, president. Og så er det sånn at flere har også påpekt, til og med medlemmene i organisasjonen selv har jo også nå påpekt at flere av de mener, og det mener jeg også et tankekors som organisasjonen må ta innover seg, at flere av organisasjonene oppfattes som for partipolitiske. Og det må være en utfordring, president, at medlemmene selv sier det. Det må i hvert fall være et klart signal til organisasjonene om de kanskje bør være mer nøytrale enn det medlemmene selv oppfatter dem som i dag.